Velkommen alle sammen til klimafrokost. Velkommen til dere som her på Litteraturhuset i Bergen, og velkommen til de som følger møtet enten direkte eller i opptak via internett. Dette møtet blir streamet. Norsk klimastiftelse, dette et litt utydelig bilde, men det illustrerer uansett et viktig poeng, og det at når man snakker om havvind, så er det en industri og en næring i kraftig vekst rett utenfor vår studier. Dette her er en oversikt over de havvindparkene som finnes i verden, og du ser at Nordsjøbassenget er på en måte der veldig masse av aktiviteten skjer, men ikke på norsk del av Nordsjøen. Og dette med havvind, det har jo vært et tema i norsk politikk lenge, og i norsk debatt lenge. Og derfor er jeg veldig glad for å kunne løfte dette fram på denne klimafokusen her. Og denne klimafokusen her, den blir arrangeret på grunn av støtte fra Kavli-fondet, som vi er veldig takknemlige for. Og så er jeg også veldig glad for at Norwegian Energy Partners og NorCove er medarrangør, og at vi er å mobilisere til dette møtet. For nøyaktig 5 år siden, så ga Norsk Klimastiftelse ut sin første publikasjon. Det gjorde vi sammen med Senter for fornybar energi i Trondheim. Da tegner vi et bilde av et marked i rask vekst. Vi så at her var det på en måte det havvindindustrien gjorde, var på en måte veldig nært det vi selv gjorde innenfor olje og gass. Og konklusjonen i rapporten var at her er det muligheter som vi bør gripe. Og det var masse som skjedde. Det var masse politisk interesse rundt det, og stor debatt. Man begynte å få lokalisert ulike steder hvor man kunne sette opp havvindpark i Norge. Man fikk en konsesjon, og det var masse optimisme på et tidspunkt. Så det man gjorde i denne rapporten her, det var at man skisserte 3 frampek, eller scenario. Og det kalte man for vindstille, fløyvind eller frisk bris. Og de scenariene, det var sånn tenkt 5-10 år frem i tid, dette var i 2012, hvordan vil denne utviklingen ha skjedd? Og når jeg leste, dette kan man finne frem på nett, når man leser de ulike scenariene, så er det klart at det scenariet som har slått til nå, er vindstille. Man fikk ikke opp noen siter i Norge for havvind. Politisk interessen dalte, og det er norske aktører i havvindmarkedet, men man har ikke liksom fått en sånn virkelig strategi rundt havvindsatsingen. På Stortinget så er det en tjeneste som heter Sagt i salen. Og der kan du gå inn, og så kan du skrive når ble ulike begrep sagt i stortingssalen. Og det som er egentlig veldig interessant, det er at her ser du liksom når begrepet offshore vind, som er ofte det man brukte i hvert fall før, masse. Ja, ser du havvind, jeg søkte på havvind, men så ser du akkurat det samme tendensen. Men kurver er akkurat lik, og det at liksom rundt sånn 2010, 2011, 2012, når vi liksom gikk ut den rapporten, så var dette veldig hot. Og så har det dalt, og nå er det på en måte nå ser det ut som på en måte det er en avsats igjen da. Og så spørsmålet, har man nådd toppen, eller kommer liksom engasjementet til å fortsette? Og det er litt av målet med dette møtet her i dag, det er å ta debatten litt videre. For at det som har skjedd nå, det er at blant annet Stortinget har sagt at nå skal man få en strategi innenfor flytende vind. Man ser at de tendensene som vi så for 5 år siden har forsterket seg. Du ser kostnadsbildet går i riktig retning. Du ser det bygges ut veldig masse. Og tar du de globale fornybarinvesteringene globalt, så opplever de en reduksjon på 18% fra 2015 til 2016. Mens innen havvind så var det en økning på 40%. Og det som er interessant for oss å merke, det er at de aller meste partene av investeringene, det skjer i Nordsjøbassenget. Så spørsmålet vi stiller her i dag, det er hvordan skal Norge posisjonere seg i dette markedet her? Og det er ikke ett svar som vi på en måte har tenkt å presentere, men vi ønsker å få en debatt
og kunnskap om dette temaet her. Og det kan være ulike strategier som man tar i bruk. Man kan tenke seg at Norge ser rundt på naboland og tenker, kunne man fått et strategisk samarbeid med andre i Nordsjøland? Hva skal vi gjøre med forskning og utvikling? Nå var det ingen havvind i siste FME-runde. Er det andre, bør akademia tenke annerledes? Kunne man tenkt havvindsatsing og teknologiutvikling opp mot elektrifisering av sokkel? At du har sett det like masse som et teknologiprosjekt? Hvordan skal vi bruke eierskapsutøvelsen vår i selskap som Statoil og Statkraft? Demopark i Norge, er det noe som man bør ha? Eller er ikke det lenger på en måte en nødvendighet for at du kan få virkelig sving i dette markedet i Norge? Så det er mange spørsmål, og vi er utrolig glad for at de som skal være med og besvare disse spørsmålene og diskutere det, det er veldig kompetente folk fra akademia, fra industri og fra politikk og bransjeorganisasjoner. Og med de ordene og den korte innledningen, så vil jeg gjerne gi ord til Anne, kollega, som skal lede oss gjennom dette møtet her i dag. Takk.